Hei. Jeg har et tankeeksperiment til deg som er veldig viktig. Tenk deg at du er med i en familiebedrift, og at du virkelig er det. En stor familiebedrift. For eksempel dette hotellet, Dr. Holms på Geilo. Veldig, veldig fint. Veldig, veldig vakkert. Alt helt nydelig. Si at det er en leder i denne familiebedriften som rett og slett har mistet sine sjelsevner, blitt dement, blitt gal eller korrupt, eller det er pilleråttent rett og slett. Uansett, det som skjer er at lederen lar kraften og strømmen, den går ut til andre, slik at det blir veldig dyrt her. Han gjør dårlige avtaler. Han selger alt vi har bygd opp, som jernbanen, som våre forfedre brukte veldig mye krefter og var så stolte av. Selger det ut til andre, lar seg lure av dårlige kontrakter, av suspekte selskaper. Og så dermed så eier ikke vi tingene våre lenger. Har egentlig masse fisk. Giftfri fisk som vi kan fiske ut i havet. Og vi har masse fabrikker som gir arbeidsplasser til alle i familien langs kysten vår. Men denne lederen og hans andre underordnede ledere, for det er mange som sitter med makt og kontroll og tar friheten fra, de bare lar seg lure eller kjøpe. Vi vet ikke helt hva som har skjedd, men det er noe riv ruskende galt. For alt denne familiebedriften eier, det blir gitt bort, lovet bort, så det er noen andre som bestemmer over vår familiebedrift. Og vårt eierskap blir borte, og det skapes ikke verdi lenger. Det er ingen verdiskapning, det er bare en nedbrytning. Det er bare fordervelse. Ting legges ned, og folk mister jobben. Folk blir fattigere og fattigere. Og alt blir dyrere og dyrere for familiebedriften. Tenk deg det. Hva ville du gjort? Åpenbart så hadde vi i familien gått og sørget for at vi fikk en ledelse som er kompetent og ærlig, har integritet og jobber for familiebedriften. Nå er det sånn at landet vårt, Norge, som du er født i. Kanskje. Mange nordmenn er i hvert fall født i Norge. Og du har dine rettigheter. Når du blir født her, så har du rett, akkurat som dyrene våre, til mat og et sted å bo, til å leve i naturen, og til å være med i denne familiebedriften. Nå er det sånn at Norge er registrert som en bedrift. Og hvis du vil, kan du sjekke dette opp, eller du kan snakke med de som vet. Så det er faktisk en familiebedrift. Og vi er alle eiere av denne familiebedriften. Og vi har nå sett over veldig mange år at ledelsen ikke er kompetente og ikke forstår fornuft. Mangler det som kreves for å være en god leder, at du kan bære makten og berømmelsen. Veldig mange klarer ikke det, og da vil de få en forakt for de som er i familiebedriften, befolkningen, vi menneskene, undervurdere, og de vil også se ned på og ikke bry seg. Og det er jo åpenbart at ikke disse bryr seg om oss nå, om barna våre, om ungdommene, om menneskene i alle aldre, og de eldre, de syke, de bryr seg ikke, det er helt, helt åpenbart.
Så vi menneskene, alle sammen, vi har bakkekontakt, vi har fornuft, vi har kjærlighet, vi har glede, vi krever ikke så mye. Vi krever at vi skal ha det trygt og fritt og godt, at vi kan ha glede i livene våre. Og derfor så er det vi menneskene som kan ta ansvar og frihet for dette. Og vi kan snakke om det. Vi kan være det vi er, nemlig en stor, solid og trygg gruppe. Vi trenger ikke å være styrt av frykt, for disse lederne, de er veldig redde. Veldig, veldig redde for at du skal ha mot og tenke selv og forstå at vi, menneskene, vi skal ha denne familiebedriften på plass. Den kommer til å gå så det suser. Vi har fisk, vi har masse ressurser, vi har mineraler, vi har masse vannkraft. Vi har alt vi trenger i dette fantastiske landet, og menneskene er super gode og vennlige og fantastiske. Så snakk med hverandre, bygg relasjoner, så er vi helt sikkert så suverene at vi får igjen vår frihet og vår makt over kontroll. For du skal vite at kontroll, det er et konsept. Og du kan bare ha kontroll på det du gjør akkurat nå. Frihet. Det er ingenting uten frihet. Du skal ha frihet i ditt liv, og du skal ha makt i ditt liv. Og det er ingen ledergruppe eller myndigheter eller noen som skal ha makt og kontroll over deg. Og ingen skal ta friheten din. For det er vår rett, det er vår menneskerett, og det er vår ytringsfrihet å kunne tenke. Og vår intensjon er så god, slik at det skal bli bedre og bedre å leve i dette paradiset som denne planeten faktisk er. Vi skal ha the good form, den gode formen, så vi ser etter de gode figurene og formene. Slik får vi mer og mer fokus på det som er godt, og det vi vil ha, og det som skal skapes. Det er ikke noe vi skal ønske oss, da vi vil alltid ønske det. Vi skal ha det nå. Vi har det. Vi har frihet, makt, kontroll. Hva kan du gjøre? Hvem kan du snakke med? Hva kan du skrive? Og hvordan kan du få med deg så mange som mulig?